Velkommen til fredag. Klokka 13.50, og jeg ferdig på kontoret for i dag. For det er sånn det. Men jeg ferdig på kontoret, og du driver på her og har vært brukt enda mer penger. Teknisk sett så begynner det å bli en stund siden jeg bruker penger. Ja, teknisk sett så er det vel kanskje det. Jeg har bestilt min første pakke fra Temu. Ja. Og... Den er du veldig spent på. Den er jeg veldig spent for, det er faktisk lenge siden. Jeg husker ikke hva jeg har kjapt. Nei, ja, det er... Altså, det er sånn 3 uker siden jeg bestilte han. Den som jeg bestilte for enda lenger tid siden, var... Jeg tror det tok meg 14 dager ifra han var bestilt. Ja, den har jeg i Oslo i en vekke. Nei. Lørenskog. Ok, Oslo omegn. Ja, men det blir jo det sånn som jeg skulle utvikle oppe. Ja. Hamare. Oslo er en kommune. Og et fylke. Ja, det er det helt sikkert. Mm-hmm. Så, skal vi bare begynne å greve ut? Ja, det er jo opp til det. Jeg har en liten pose her med noe spennende. Ja. Å ja, det er de herene. Øydåta. Nei. Dette er veldig praktisk for meg som strekker. Ja. De er kjøpt, jeg vet ikke om de passer da, men de skal være og satt sånn, men de som var for store. Ja. De var litt mindre. Er dere mindre da? Ja, det er det. De skal være fra satt på strekkepinner. De er for store. Det er til store strekkepinner. Men kan du ikke dytte noe inn i der? Voks? Jeg skulle til å si det. I hvert fall så er det sånn strekkepinnestopper. Men det blir jo funkt til tjukke pinner som egentlig er det største problemet. Ja. Jo. Så, men den er bra. Jeg tror det koster 5 kroner eller noe sånt. Så ikke dårlig sånn at det er hele tatt for deg. Nei, så var det jo sånn. Ja, nummer 2 er faktisk til deg. Nei, yep. Jeg tror vi var enige om at du skulle slutte å kjøre til meg. Den har blitt dårlig. Jeg skal bare fjerne plasten sånn at den ikke blir så mye gjenskjent. Hva er det for noe? Det er en positiv pingvin. Positiv pingvin? Ja, den passer jo med Matt i blenken. Ja, men... I may be tiny... Maybe a tiny penguin, but I believe in you. Go do your thing. En liten hekla positiv pingvin. Hekla? Skulle ikke du begynne å hekke? Jeg har jo bestilt det. Den ble veldig overeksponert, så da må jeg kompromisere på det eller pingvin. Men det var veldig søt da. Det skal jeg ha. Jeg har en kontorpingvin fra før, men jeg lurer på om man har fått seg en slekting nå. Vi har en pingvinteng, for de som ikke vet det. Ja, og en flamingoteng. Ja, og en katteteng. Tydeligvis mest pingviner. Og en kuteng. Vi har en... Lika dyr. Skal vi se neste teng, ja. Å ja, det er de herene. For det var det jeg egentlig gjorde på temaet, sånn hadde du. For vi fikk en clever cutter. Ja, vi gjorde det. Ja, noen veldig snille slåere. Ja. Og så... Forsvant han. Ja, han forsvant, ja. Og så kjøpte han nye. Det er sånn der. Så har vi en hver pluss en i reserve. Ja. Og ja, også for at du vet, en clever cutter er ikke nok. Nei, det er ikke det. Det her er sånn for å ha rundt omkring. Jeg trodde det var en i en pakke, men det er tydeligvis veldig mange flere. Ja, sånn ser jeg lusstjolene mine. Ja. Plastkutter da. De er faktisk overraskende skarpe. Jeg tror det er en sånn 25 i posen eller noe sånt. Da kan vi ha noen i båten og noen i tursekken, for fuglene skal vite at vi driver på glam kniver når vi er ute på tur. Ja. Det er veldig kjekt å bare ha med seg. Ja. Veldig greit. Og ja, det her det blir du aldri gjett hva jeg er for noe. Et romvesen? Nei. En dinosaur? Ja, vet du hva han gjett her? Ja, hvis du får se på han. Men, nå må jeg stille lyset. Ja, og så kan jeg gjøre det. Og så kan vi holde han framfor kamera mens jeg... Nei, han har det helt på å si hold i ræva, men han har også holdt flamme, så jeg vet ikke om jeg skal gå så nøye inn på akkurat det da. Skal vi vise hvordan det skal fungere? Gjerne det. Du putter ledningen inn i sprekken som går under den. Hvordan ledning? En ledning. Uansett ledning? I dette tilfellet headset-ledningen. Og så kan den stå sånn. Mm-hmm. Og så skal den da passe på at ledningen ikke blir bødd når den ligger på lading. Å, herre mann. Ok. Eller på en PC-lader, eller noe sånt. Du får bruke det på PlayStation-kontrollen din. Ja, det var litt søt. En, jeg tror det var 2 eller 3 kroner. Ja. Det var en dinosaur. Vi liker dinosaurer også. Den er ganske veldig, da. Det skal de ha. Og her har vi en eske av noe slag. Ja, som du også har glemt akkurat det du har bestilt. Å, nå har jeg ikke bestilt.
Det eneste jeg husker var de herene. Jo, for at Temu, eller så er det ikke å kalle det for Emu, for at det er eneste måten jeg har å huske på det, er i forhold til å kjøpe det i Norge veldig mye billigere og bedre. Ja. Og, for de her tingene vil jo koste flere tusen kroner i Norge. Ja. Og ja, det er fint. Jeg kjøpte litt nips også. Enig med, du, har vi hylleplassen med nips? Ja. Ja, da. Jeg tror den har vært enten til bilen eller til båten uansett. Ja, ok. Sånn. Jeg vet ikke hva det er med Temu, men de har en rar annen obsession. Det er en mose. Det er gås. Det kan ikke være en mose. Den skal egentlig være festet sånn, og så skal den. Så kvalitetsmessig sett, ikke det alle likes i verden. Nei, jeg har vært borti. Nei, det er så her, så her, så her. Der. Sånn. Og så kan du bete den ihop så langt du vil ha den. Ja, og så kan han henge der også. Det var søtt. Ja. Yep. Det var i veien. Ja. Yep. Som en støv. Stingel. Tannknuses. Jeg synes den var nusselig. Jeg trodde den var plast. Det er keramikk. Ja, jeg hørte at det var keramikk, og det var derfor jeg sa knuses. Og ja, de her. Og det er det siste? Neida, det er enda mer igjen. Ja, ah, det er jo posen som gjør. Ja, ja, ja. Når du kjøper, da kjøper du. Når jeg kjøper, så kjøper jeg. Måteng. Mhm. Disse skal verke, håper vi. Det er mer strekkerrelatert. Ja. Skal vi se. Der, og så, vump. Og så, kom igjen nå. Bare oppfør dere, vær snill. Ja, dere er på kamera nå. Passa det. Den passer, for det er sånn fjære inni saten. Og betyr det så stopper den på en jakke. Ja, men det er jo veldig greit. Og så slapper du at hele greien... Ja, og så... enklere og tryggere å bare drefse og går det sånn. Ja, for et lite kjent faktum. Under stolen så Anne setter den ut slik. Det er en hel masse masker som de på møster hele tiden og klarer aldri å finne igjen. Jeg har bedt om å plukke opp gang etter gang etter gang. Det er ikke så mye som masken som ligger der som maskemarker. Ja, det også. Men du driver på møster masker i hytt og kav. Jeg hører aldri at du tatt på gulvet, men det gjør det. Nei, men jeg plukket det opp igjen. Ja, ok. Det er sånn at det går. Og så kjøpte jeg en nøkkeldreng. Ja, ok. Ja, for at den var passende. Det er den pingvinen, eller det er gås. Det er gås med en gaffel. Nei, kniv. Hvorfor det? For at det er en borderøst gås. Ja. Skal ta alle. Har du noensinne spillet Skyrim, skal du tro? Nei, ikke Skyrim, men Rimworld. Nei. Jeg tenkte på. Ja. Og så siste tingen som to ting til. Hva gjør litt dager? Ja, så sa at når du handler, da handler du. Ja, jeg aner ikke hva jeg handler. Altså, den her, vet jeg, eksempelvis hadde jeg ikke lagt i, men han lå plutselig i korga. Ja. Så glad man vet hva det er for noe. Jeg må jo ta seg fri. Ja, ja. Og ja, jeg fant en heavy duty sånn her, han også. Ja, ser du da. Den jo, ja, så skulle vi ta noen klemmerkutter til noen fremtidig bruk. Jeg tror de kostet 15, og den kostet 3, eller noe sånt. Jo, jo. Hele herligheten her kostet en sånn 150 kroner. Inkludert frakt, eller? Ja, frakten var gratis. Ja, det stemmer. Alt for gud, det er gratis. Jeg driver på baka som jeg deler opp deg. Yep. Og av og til så trenger jeg å dele opp litt. Mykje, så det hender rett og slett en deikutt der. Du vet du kunne ha kjøpt en sånn på byggeren til 39 kroner, som er av plastikk og brukes til å ha på mørtel og... maling. Jeg har allerede to i plastikk som ikke gjør jobben godt nok. At du får akkurat like det med plasthandtak da. Ja. Men ikke helt sånn. Nei, pluss at de ikke er så billige. Nei, du kunne jo også kjøpt inn på bakeren og kokken for 350 kroner. Ja. Jeg tror jeg betalte 20 kroner for at dette var den dyreste tingene. Ja. Så. Men i hvert fall, det var en liten temahål. Litt strekkedel enn... jeg trodde faktisk denne skulle gå lenger opp på laderen, så at den skulle liksom være helt inni. Det var der det var bildet av. Og den var ikke helt som forventet, men det var søt. Ikke spør meg om hvordan det skal fungere. Ja. Det har aldri sett sånn, tenk. Denne var bare tåpelig, og 3 kroner eller noe sånt. Den var søt. Mm-hmm. Og de var de jeg egentlig skulle ha. Kleverkatteren. Kleverkatteren. Bakekatter. Og... altså, så sagt, de her var også, jeg kan si, ja. Så... men i hvert fall, nå skal vi ta og fascinere litt mer på hva som skjer når Anne slippes løst på Bellebutikken. Og så kakker vi på den igjen. Klokka er bidd 18.00, eller 18.01, jeg er ikke helt sikker på hva vi bidd helt igjen. Jeg har glemt å ta klokka på meg, og jeg står på kjøkkenet. Jeg driver på og skal begynne til med mat. Vi blir å lage hamburger.
Og grunnen til at den tradisjonsrike turen ble litt mindre enn tradisjonsrik I dag, på grunn av at I stua så setter han Bjørn og fryktelig og forferdelig opptatt med et kvitt lite spøn som ikke har det helt på topp. Nei, feilen gjorde at jeg ikke satt meg her. Når jeg går og satt meg her, så må jeg sette sånn som dette. Når jeg setter I en time eller ti timer, eller I hennes tilfelle helst 24 timer, så må jeg setter nøyaktig denne stillingen. Ja. Men akkurat nå når hun litt syk og pjusken, så det greit. Ja. Og hun blir verre og verre og verre, så det lover ikke så veldig bra. Nei, det gjør dessverre ikke da. Men du må puske I din noe mat, skjønner du, lille du. Hun har jo pusket jo ikke litt grann fiks. Ja, hun har en hel del fiks. Nei, vi ikke sikre på hva det for noe, og, men vi må se det litt an. Ja. Nei, vi må. Jeg må I hvert fall bare sette her. Ja. Nå er det hvordan jeg skal klare å få et I med meg. Det en hamburger. Du har en lomme og papir. Jo, det ikke problemet. Problemet hun når hun senser at det kommer noe mat in proximity, så kan hun få det I pelsen. Hvis hun tror et millisekund at hun kan få noe I pelsen, så... Jeg kan alltid kjøre gjennom blenderen og ha det over et glass til det. Så du kan jeg trekke. Har like store problemer hvis jeg prøver å drekke inn med et glass med saft. Det det hun har. Stå, booty, booty. Ja, ikke huff og huff. Men kanskje du så syk nå at du blir liggende? Det kan hende. Eller at du kanskje, for at jeg har så til den stillingen lenge, jeg har ikke følelse I føten, men jeg burde bli ganske vant med det. Du også bekymret? Ja, rett og slett, ja. Ja, han jo bekymringspusen. Nå. Ja, det han. Hvor slit da. Nå. Men I hvert fall, mat, hva det som du sier mat? En burger. Burger? En Grillstad original cheeseburger. Det, kanskje det mulighet til å få løk, da? Jeg skal se hva jeg får til. ja, men også må du komme og filme at jeg får løk, da. Ja, da. For da, jeg kan ikke gjøre noen ting lenger. Jeg skal ta og gå og skjære opp løk til hamburgeren han gjør, og så skal jeg filme at han får det, og så kakker vi på han igjen når det kommer skjer. Ikke nødvendigvis. Det jo også godt mulig at Anne må redigere I morgen tidlig, for det fortsatt sett I den samme stillingen som jeg ser til nå. Det også mulig at morgendagens vlog blir en short. Filmer meg I fond. Godt mulig. Da har vi gjort ting litt omvendt rekkefølge vanlig. Vanligvis bruker jeg ikke ta løken før løken skal på brød. Men I dag så har jeg med løk. Det jo også mulig at forrige klepp ble ødelig grann mørkt for henne. Samira liker ikke lyset når hun syk. Nei, hun en aldri så liten. Det var svært å løke. Jeg litt over en halv en. Nei, ok. Jeg plukket ut de beste delene for å unngå de den tråden som noen ganger blir løkene. Gjør den stekende spørsmål. Plager med å få de I burgeren sin. Ja, faktisk. Og det kun meg. Altså, jeg tror jeg har fått det tre ganger eller noe sånt. Ja, jeg vet ikke, jeg svarte hva det slags tråd heller. Altså, det noe sånn løktråd. Jeg tror det sånn en membran som blir liggende ut på imellom lagene. Ja, det må være noe sånt I. Ja, skal dere få sett der og kose dere med hverandre og løk, og skal jeg gå og lage middag? Jeg rimelig sikker på at hun kommer til å bilage en eller annen plass nå når det kommer mat på bordet, men... Vi får se. Ja. Vi plukker av kameraet igjen, det så flott å se. Ja. Klokka ble 18.31. Maten kom seg på bordet, og Samira... Jo da. Nei, hun lå faktisk under hele løketingsseansen. Ja, jeg ser ut som hun skal putte seg litt av gårde nå, på kjøkkenet. Jeg ser, hun veldig slapp da, for vi vet ikke helt hva som foregår. Så vi velger å ta livet med ro inni etter vi finner ut litt mer. Ja. Ratata, de hårene dine, de bare daler ned mot CB, de kjenner. Kanskje de vil fange opp på det kameraet der, for kameraet der nok så ille på å fange opp ting. Men du, skal du dufte og bli ferdig? Good. Ja. Good. Nei, ja, det løk. Jeg vet. Æsj! Fjott da, jeg katt. Han liker ikke løk om det. Nei, han liker egentlig ikke å være nærhet og av med sånn, egentlig. Nei, han bare tror han gjør det. Skal du gå på varmeplassen og vente på at vi blir ferdige å ete, så kommer du tilbake igjen med en gang etterpå. Ja, eller sett deg fast ned på ovnen, sånn som du har brukt å gjort noe I siste. Vi skal ta et hamburger, se Orange is the New Black. Vi har kommet oss til sesong 6, episode, hvor svarte står det? 2. Hvor vanskelig kan det være for Apple og Netflix å bare lage rød ramme som flytter seg rundt den, I stedet for å... svagt, jeg tror ikke de blir forstørret heller, jo de blir litt grann forstørret
rammerørelse, men det vil ikke være så veldig vanskelig å lage en rød rammer ut som en vest hvor man var. Ja. Nei, vi har pratet om det mange ganger før off-cam. Skal vi se, episode 2. Ja. På sesong 6, jeg sa kanskje det. Og så skal vi rett og slett bare søte og passe på katten, og så tror jeg vi kakker på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.